Når en eiendomsmekler skal vurdere verdien av et hus, så er det visst nok tre ting som er viktige. Det første er location, altså beliggenhet. Og det andre, det er også location. Og det tredje, det er også location. Beliggenheten trumfer alt. Resten er bare detaljer, for et hus kan jo bygges om, fikses eller pusses opp. Men location, beliggenhet, det er det viktigste av alt, det ligger fast. I en scene fra Bibelen i Johannes evangelium 21 får vi møte disippelen Peter igjen etter hendelsene i påsken. Han som skulle være den fremste disippelen av alle hadde lidd et totalt nederlag. Han lovet trofasthet til døden, men bare timer etterpå så nekta han tre ganger og banne på at han aldri har kjent Jesus. Og på stranda denne morgenen treffer vi Peter igjen etter en fisketur. Og han møter Jesus den oppstandende igjen. Det må ha vært et rart møte. Ingen våger å si noe, står det. Men Jesus, han lener seg over til svikeren Peter og spør, «Elsker du meg?» Og tre ganger får han det samme spørsmålet. Og til slutt så bryter Peter sammen og sier at «Jesus, du vet alt jeg har gjort, men du vet også at jeg elsker deg». I vennskap eller i krig så er det vanlig å straffe svikere eller nekte for å ha noen ting med dem å gjøre. Men Jesus derimot, han plasserer Peter som leder for hele kirken sin. Ganske rart, synes vi, fra vårt menneskelige synspunkt. Men Jesus vil vise at kirken hans ikke skal bygges med menneskelig makt, men av Guds kraft. Og der vi mennesker svikter, så kan han vise at han er sterk. Peter måtte gjennomgå ikke bare en opppussing, men en total rehabilitering. Han rykker tilbake til start. Og Jesus spør tre ganger det viktigste spørsmålet, både for Peter og for kristne til alle tider. Elsker du meg? Det er som om han sier, det er tre ting som er viktig for å være en kristen. Det første er kjærlighet. Det andre det er også kjærlighet. Og det tredje det er kjærlighet nok en gang. Resten er bare detaljer. Resten kan fikses på eller bygges om. Men kjærligheten, det er hele poenget. Det er det som skal bære oss gjennom livet. Den nedbrutte Peter starter på resten av sin karriere som kirkeleder med et tungt svik i bagasjen, uten menneskelige prestasjoner å vise til. Han må leve med skammen og de såre følelsene. Men han har oppdaget en ting, og det er kjærlighet. Og det skal vise seg å holde stand, både gjennom forfølgelse, tortur, og til og med gjennom døden. Kjærligheten viste seg å være mer enn nok. Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og vare deg. Herren late sitt åsyn lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen. Fortsatt riktig god påske.